NSD leverer personverntjenester til forskningssektoren. Det innebærer blant annet at vi gjør forhåndskontroll, underveiskontroll og etterkontroll av forsknings- og studentprosjekter. Vår oppgave er å hjelpe deg og sikre at prosjektopplegget ditt er i tråd med gjeldende lovverk og forskningsetiske retningslinjer. Denne presentasjonen skal gi dere en kort innføring i begreper som personopplysninger og sensitive personopplysninger. Hensikten er at dere skal kunne vite når de opplysningene som samles inn til master- eller forskningsprosjekter er underlagt personopplysningsloven eller andre lovverk. Personopplysninger er alle opplysninger om en identifisert eller identifiserbar fysisk person. Litt forenklet kan vi si at en person er identifiserbar via for eksempel navn, ID-nummer eller lokaliseringsopplysninger. Det finnes mange opplysninger som kan identifisere personer direkte eller indirekte. Jeg skal nevne flere av dem senere. Med forskning mener man prosessen fra man tar kontakt med utvalg eller informanter, med registrering av opplysninger på datamaskin, lagring og bearbeiding av datamateriale, publisering og eventuelt sletting eller anonymisering av datamateriale. Med forskning mener man også studentoppgaver. Og det betyr at hvis du skal bruke personopplysninger i oppgaven din, vil det være lovregulert. I tillegg kan det være at du har forskningsetiske krav og spesielle krav til informasjonssikkerhet. Dette vil du kunne få mer informasjon om på ditt lærested. Du kan også ta kontakt med oss for veiledning. Eksempler på personopplysninger som kan identifisere noen direkte er fødselsnummer, navn, e-post eller IP-adresse og bilde- og videoopptak. Vi kaller ofte direkte personidentifiserbare opplysninger. Noen ganger kan kombinasjoner av opplysninger gjøre at man identifiserer personer indirekte. En kombinasjon av for eksempel alder og kjønn, yrke og bosted kan gjøre at den som har gitt fra seg opplysningene til forskning kan gjenkjennes. Det er vanskelig å avgjøre i forkant om bakgrunnsopplysninger gjør at man kan identifisere noen. Det vil nemlig også avhenge av hva tema du har, konteksten, størrelsen på utvalget og type opplysninger. Jeg har et eksempel her. Hvis du har innhentet opplysninger om en persons kjønn, alder og yrke, vil det ikke være nødvendigvis identifiserbart, uten at du har tilleggsopplysninger som for eksempel navn på arbeidsplassen. Men selv da vil det kunne være usikker om en person kan identifiseres. Det avhenger også av hvor mange ansatte det er på arbeidsplassen, eller av kjønnsfordelingen på arbeidsplassen. I kvinnedominerte yrker vil menn lettere identifiseres, og i mannsdominerte yrker kan kvinner lettere identifiseres. For å unngå å innhente personopplysninger kan du innhente og registrere mindre presise opplysninger om personen. Det kan du gjøre ved å registrere opplysninger i grovere kategorier. Hvis du ønsker å vite noe om informantens yrke, kan du da velge å registrere opplysninger helsepersonell i stedet for sykepleier eller lege. Det vil gjøre det vanskeligere å identifisere personen. I tillegg kan du registrere alder i aldersintervaller i stedet for å registrere nøyaktig alder. Jo mindre presise opplysninger du har, jo vanskelig vil det være å gjenkjenne noen. Jeg vil komme med et eksempel på hvor lett eller vanskelig det er å gjenkjenne noen ut fra bakgrunnsinformasjon. Dette er en test som vi gjerne tar når vi underviser. Mange ganger trenger vi bare to eller tre stikkord for å identifisere hvem denne personen er. Dette er da en mann som er født i 1940. Han er britisk, og han er musiker. Han ble oppfostret av sin tante. Han var gift to ganger. Og han døde i 1980. Og han var det eldste medlemmet av The Beatles. Mange vil med sikkerhet vite hvem det her er, basert på de stikkordene her. Vi snakker da om John Lennon. Her har vi vist at kombinasjonen av mange bakgrunnsopplysninger gjør at vi lettere kan identifisere en person. Når dere skal vurdere i hvilken grad noen er gjenkjennbare på et lydopptak eller en tekst, eller i tallmaterialet, kan dere forsøke å resonere på samme måte som her. Spør dere selv om det er mulig å gjenkjenne personen fra bakgrunnsinformasjon. Hvis du kan være helt sikker på hvem det er, så er det en personopplysning. I personopplysningsloven kalles noen personopplysninger sensitive. Det vi ofte kaller sensitive opplysninger kan også omtales som beskyttelsesverdige eller særlige kategorier.
Jeg vil velge å bruke begrepet sensitivt om disse opplysningene. Sensitive opplysninger er for eksempel opplysninger om helse og opplysninger som kan relateres til helse. Andre eksempler er etnisk bakgrunn, religiøs oppfatning eller politisk oppfatning. En persons seksuelle forhold er også ansett som sensitiv etter loven. Det samme er om noen er medlem i en fagforening. Det kan også være andre opplysninger som omfattes av loven, opplysninger som faller innenfor gråsoner. Et eksempel er opplysninger som sier noe om en persons trivsel eller mistrivsel på skole eller arbeidsplassen. Vi har opplysninger som ikke omfattes av loven, men som likevel kan oppfattes som sensitive eller beskyttelsesverdige. Det er vanskelig å komme med helt konkrete eksempler, fordi det vil avhenge av antall opplysninger om hver person og av konteksten du innhenter opplysningene fra. Her må du bruke skjønn og vurdere konkret i hvert enkelt prosjekt. Etter denne gjennomgangen tenker du kanskje at opplysningene du skal bruke er anonyme fordi du skal ikke ha navn, du skal publisere anonymt, du skal ikke ha sensitive opplysninger. Men som jeg har vist her, så er personopplysninger alle opplysninger som kan identifisere en person direkte eller indirekte. Mange spør oss hva som er anonyme opplysninger, eller hvordan det er mulig å gjennomføre et prosjekt uten at man har personopplysninger. Det som er relevant for deg å vite, er at om de opplysningene du skal bruke i prosjektet på noen måte gjør at man gjenkjenner personer, så er det personopplysninger. For å unngå å bruke personopplysninger kan du for eksempel gjennomføre intervjuer uten lydopptak, kun bruke notater, unngå å registrere navn. Du kan gjennomføre spørreundersøkelser på papir uten navn og uten å be om bakgrunnsinformasjon, som da gjør at man ikke gjenkjenner den som har svart. Når du bruker lyd- eller videoopptak, er det stor sjanse for at noen kan identifiseres, selv om du egentlig ikke ønsker personopplysninger. Og når du bruker elektroniske spørreskjemaer, så er det vanlig at dette kan knyttes til en IP-adresse på datamaskinen som ble brukt, og dermed kan man teoretisk sett kunne vite hvem som svarte. Hvis datamaterialet ditt knyttes til en navneliste eller en koblingsnøkkel, vil opplysningen ikke være anonym. For å anonymisere et sånt materiale, må man også slette en sånn koblingsnøkkel eller navneliste. Eksemplene jeg gir her garanterer jo ikke at opplysningen er anonym, og du må gjøre en konkret vurdering av hvert enkelt prosjekt. Hvis du fortsatt lurer på noe, så finnes det mer informasjon på nettsidene våre. Du kan også ringe eller sende e-post til oss hvis du trenger mer veiledning.